og Jesu navn for at gjøre lydvideo. Det er at jeg er hjemme noen dager og jeg har ikke godt internett hjemme. Jeg får internett fra dem som bygger på PA, eller betaler som til det. Og klarer bare å uploada video som er mindre enn 12 minutter eller et eller annet. Men jeg husker om det i morgen, og det er dette som man ofte hører om at tryggvandi heva illan anda. Det er nekka som er omgandi heva gløypt, og som ikke ferdig gløypa. Det virkar og ljøar fullstendig absurd for meg, og du er ikke sutja til skriftene. Du er ikke sutja det i Nya testamentet og i nøkren av apostelen at han og han av de tryggvande var besettur eller hei et eller annet og han var rikken ut. Ångastene. Men det som vi sutja, det er til dømes i gamla testamentet vi Saul, som var salvaur, men som ikke hei et rett hjärsta, som ikke akta i og som synda i og herde sitt hjärsta, og vende tilbake fra å fylke herren, gavst av fylke herren. Ta voik herren fra honom, og en ytler ande kom og plava i han. Hygg, 4 Samuels bøk 15:11. Fra 20. Ta kom år herrans et Samuel siande. Ta irar med at jeg har sett opp Saul til å være kong, til at han vendur tilbake fra å fylke mer, og hever ikkje utførst bøyene til mer. Og det harma i Samuel, og han røpte av herran alla nått. Og 15 vers 22, og Samuel sier, hever herren ønsmikla fragt i brenneoffren og slateroffren, som i at loja rød herrans, så i at loja er bedre enn slateroffer, og djeva gator enn 40 av veggrum, at loja til akta. Til at opprøstor er som heksakunstsynden, og troskne er som misgjer og avgodaderskan. Opprøstor og troskne. Og i møte Guds åre. Ta gong du ikke etter andan, ta gong du møte. Og til hjerte er ikke rett. Ta herren ikke vi ut høy. Ja, tog jeg havna år i herrans, sagt du år i herrans, det er det som han er havna. Hever han også havna tær fra å være konkur. Og så er det kapittel 16, vers 14. Men ante herrans voik fra Saule, og en ytler ante fra herran, øregvei han. Det vil si ytler ante var sendt fra herran, til å løvdur å komme fra herran, og sier, ja, sendur fra herran, applava han, eller øregva han. Så at det som er møyne, det som er halte, det som er trygg er bøybildst og rett, det er det. At her du en av møyne høyt, og her du prætikar Guds år, og sin fotle brøyt og høylt, synd vil sette på plass, og ikke told og samkommet og savna i tar å høyla av, og hun vil trust ut, spole av og vaske av, og alt liggen vil avduka. Sjalt han lignen, at en tryggvand kan ha en eller annan. Hon må øysne avdukast og rekast ut. Til at trust vil du leide til lignene og trust henne. Så hvis nekka som helst strøyest ut der som godt kan være til kjøtt, kjøtsins gjerningar, les om tøyre Galater brann 5. Det er rævlig gjerningar, men det er kjøttet. Det er ikke alt ytler andar. Og slett ikke oi øyne flest tryggvande Guds badne, som heile anden bor i. Trust du til lignende, ja, så gjør du plass for en lign, du trust til en lign. Og så kan det godt være at vi trunner at ta lignende, at du fylger en falslære til at en tryggvande kan ha et eller annet. At du tar, kanskje du har plava av og et eller annet ta få en løy inn ut til, og sjekke at du har trust, du har tro til, at du har kunnet til.
Men viser ut hui at varst du til og trust hui at Jesu blau vaskar alla sin burstur og Heilige Anden den sterkaste og kraftigaste jeg nær honom og filter av honom så alt av det ytla så det vekk. Trust du tui og gonger ut tui så sigeren tuin og det sannløgjen. Fyrra Petursbrev 8, 16-18. Og tid kattle av fægeren som utan meting av personen dømer samsvarande vid gjerning hvers mans, ta ferist tøyene av tikkare utlegd her og i øtta. Vi til at tid vita at tid ikkje våre endurløster vi forgangelien luton, så som silvere og gudle. Fra tikkara fafongt og etfer, møttidjen vi sige fra tikkara fetron. Men vi hynon døyra bæra blaue Kristus, som en lampe utan lyd og utan blett. Det hatte året tar ofta færa til at tar snakka om at det som vi da arva fra fetron og til som synder og banningar som genga att og ter må løysast og beast og tjappast og bruka Guds ord og så kjepa der bøkt stakka av oss av bøkken om at det spiritual warfare in usar sjolvun bla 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 og det får angan enda. Det har angan til livet. Du møter slukken tryggvande folk til å flest i 30 år og til å bergest enviet her og jeg bruker Jesu blau og kvett jeg hatt av Jesu blau hatt og nå kommer hatt at nå må jeg hatt bergest tar bare deg alla tunna vi djevelen og især sjolvun. Jeg bergest ikke vi djevelen og i meg sjolvun. Og jeg vær og i tatui vi til at jeg vet at det ikke våre vi blivo endurkjepter men vi ikke vi forgangen loten men vi Jesu Kristi blaue endurkjepter og endurlostur vi Jesu blaue. Det ikke nekka som jeg skal arbeide vi. Og i Jesus jeg til en støva. Som tan kristne, tan fleste kan kvøyla ui og vita at det støvan og Jesus i endurløster. Halleluja. Reinar Bonke, han sier alltid at hvis floer byrja setast at ut hødd, så det tog at du ikke noe høyter. Du floer setast bare av en kaldan ovn. Hittar du ovnen opp, så setter ikke floa seg av her. Det som man måtte vi, til at å være høyter, til å være høyter for god, til å være brennande. Hav andans eld brennande i seg, og være høyter. Ja, så til å genga fram i andan. Og gjerst du til, så det ikke litt andi her. Det kom ikke. Men byrja til at henta, så gjør vi der til å skilja, så du aller helst, lykker sjaule, du aller helst en som sinter rævelitt, hver løtto. Og hva gjør du til? Jeg tror at du har ikke presset deg inn, jeg finner kraftene som et hant og gode. Og til nekka dagligt, og til øysen nekka som man finner seg sted, og til mønne til gongen til, synd vil sette på plass og kalla vi sin rette navnet og aksepten av synd vil løst fra det her. Og til en høtti og sinnig i hjertet. Særst du. Til at her som synd gonger fyrir seg fortsettande, her finst og i sinnen og hjertan en aksept og en hiljing, en gautaking og en borsteforklaring av oss her. Og til ønskaper, til troskni, til synd, til opprøster. Men gjev du til heilveis til Herren, og fylgjer honom fullveis, heilveis og fullveis,
av høylen hjärsta, dagliga fytlet vi hans år og liver, og søker å vekse, og vi filter av honom, så pjust ånga forbund om nekka som helst, og ta det dåra søkja til at løstur, endurkjeptur, endurløstur, vi Jesu blåe. Det jeg. Vi vauru ikkje bla bla bla, men hva vit? Vi fletstu. Endurkjeptur og løstur, vi Jesu blåe. Det her. Øysni heita at liva og erfæra kraftene og Jesu blåe, det relateras til trygg. Det en avløying av en oppenbering av hva det og hva det utfører. Hever du ikke til oppenberingene, men hever en fullstendig hennevekre lærer og mittler antar. Som godt nok finnast, men tar ikke plass ut her som tryggvandig. Jeg har omgang et eller annet. Og særst du etter her klart og ganger fram ut hui, så ganger du bare fra kraft til kraft, fra dult til dult, og det faktisk rævelig jeg sier ikke litt, at det tryggvann folk som skulle tryggvast her. Vi har vittløy til tryggvast her, at det gauta ikke slett ikke. At det en satans falslæra som gjever plass for du, hvis det finst. Og det eneste som jeg sier, det at her som det finst, her finst falslæra, og her som falslæra finst, her finst det er akkurat som en dominoeffekt, det øyla nekk ting som som ur plassen, eller ur ferna løyta. Og vi falslæra fylgjer ofta en forvrenga syn av synd, og hva ande, hva kjøtt, og alt det her. Hva åpner tunn i eie for jeg sutja hva andan, og hva salar litt, og hva kjøtt litt? Guds år. Det smøyre jøkken, det skiler ande og sal og lyre merk. Det skiler til tingene suntur. Og en dømmer av hoksanen og raven hjertans. Setter alt på plass. Let Guds år sette alt på plass, trygg sannløyganen og gakk fram i andanen. Og vi skulle flytja fra djevnen og standa under møte. Vi skulle standa under møte, så skal han flytja fra okken, mener jeg. Fyra Peter Finn. Og ja, det må vel være det siste som jeg leser. 5:8. 4 Peter 5:8. Veri edruer, veri orvakner. Du jeg tykker av motstandare, djevelen, som en uilande leiva gonger søkjande kvann han kan gløypa. Og han sier det ved teg, at teg skal stande med honom. Hvis det ikke stande med honom, så kan han gløypa teg. Så vi skal stande under møte. Men han gonger Han er ikke ui okkom. Hvor er ut her? Jeg vevner god på ut her. Og hef du flor av høtten, så er det tytt uisa kalter. Kjent opp valsignaur, få elden å brenna, så skulle alle flor flytja fra der. Og Jesu navnet. Amen.